Siste økt før Åsane kommer på besøk i morgen, Erik. Inne på stadion, årets første der. Hvordan var dette? Nei, deilig det. Deilig å komme inn på stadion. Det har vi jo ikke vært siden vi slo Sarpsborg her hjemme i fjor. Så det var alltid godt å komme inn. Det er en fantastisk intim stadion, synes jeg. Det er den beste stadion i Norge. Folk er veldig opptatt av det vi står på nå, grassmatta her. Ja. Hvordan er status nå en dag for Åsane? Ja, jeg trodde gjerne det skulle være kneppet bedre. Jeg så litt lysere på det i går enn når vi begynte å trene på den. Det er litt humpet og litt, det spretter litt, men jeg tror hvis den ble vannet godt, så jeg tror det er mulig å spille fotball her. Hvordan har treningsveken vært etter 4-0 i seriepremieren mot Ranheim? Den har vært en dag kortere, i og med at denne kampen ble flyttet frem til lørdagen, så du skal få ha inn flere ting på kortere tid, og samtidig så prøver vi å bygge på kontinuitet og forsterke en del av det vi gjorde sist, og forbedre en del av det vi gjorde sist, og lykke vekk en del av de tingene som ikke var så fornøyde med. Det er jo det går igjen fra uke til uke, men det er delt å ha en... For det bygger selvtillit, og det bygger god stemning. Hvordan har det sett ut? Det har sett... Det kan alltid bli bedre når man to økter på gress, så klart at det plager jo kvaliteten litt så tidlig på året med litt humper i veien, som vi ser. Så det har vært ok. Du var jo inne på det. Man vinner 4-0 mot Ranheim, men ikke helt fornøyd med spillet. Hva er det, kan publikum glede seg til lørdag da, hvis du kan begynne å sitte? Ja, men jeg får ting til å sette av, men det viktigste er å vinne underveis, samtidig som du utvikler det med en del nye relasjoner, det er en del ting som skal sette seg. Så det er ok solid, men det er ikke noe sånn glittrende. Jeg synes vi må produsere mer enn det vi gjorde sist. Nå kommer Åsane, lokalderby. Vi vil nok passere godt over 10.000 solgte her på stadion. Hvordan blir det å spille for såpass mange igjen? Ja, det er veldig bra i påsken at det kommer såpass mange og hopper på bra vær og hopper på god stemning og to lag som har lyst til å bidra til en underholdende kamp. Det er jo det folk kommer for, så vi håper vi kan gi dem det. Lykke til. Takk for det.